Ja, da, Alter. Ja, jeg jo da ny eieren av helsestudio. Ja. Og jeg har da lyst til å hilse på de som både jobber her og trener her en del. Så, ja. Så, men når man tar over et sånt treningsstudio, så, så tar man jo ikke bare over treningsapparatene og lokalene og dassene og disse tingene. Ja. Men man tar jo da også over den muskelkraften som er der, ja, ja. Kan du si det? Ja. Og treningssenteret det skal jo utvides også da nå til den etasjen her er jo da planen, ikke sant? Ja, jeg har hørt det, ja. Og så der skal jeg ta altså og få der det bygget en liten hybel til meg selv i tvers over hålen her. Ok, ja. Som jeg selv da skal bo i. Og du forstår det sånn at jeg er jo da en person som lett kan bli litt utrygg. Ja. Og spesielt etter å ha lest i mitt bibliotek 1700-tals poesi og sånn, og da... Ja. Da kommer da ofte de mørke tankene og sånn. Og da føler jeg ofte sånn behov for nærhet. Og da har jeg fått en anbefaling da fra en eksisterende eier, en som kan bli både min personlige trener, ja. Og som kan på en måte gi meg en trygghet i min nye hybel. Ja, ja. Og vet du hvem jeg da snakker om, Friberg? Nei. Det er deg det, Friberg. Er det meg? Jaha. Og du kan både bo her og sprette opp og få enda spenster i kroppen og disse tingene. Ja, jeg tenker på det. Og er det lokaliteter du har problemer med, kanskje? Nei, jeg vet ikke. Vi blir jo da fire menn sovende der inne. Altså, det blir jo Ditlef og Simon. Hvem er det? Hvem er de? De er to kamerater av meg fra Hamar som kommer også til å bo der en del da. Og de kommer til å ligge der ved siden av, men det blir jo litt space da, kan du si, mellom de to dobbeltsengene, hvor vi kommer til å ligge og hvor de kommer til å ligge der. Ja, men... Så hvis vi ligger i siestillingen i den ene sengen, og så ligger de en spon på sisten i den andre. Ja. Nei, jeg tror ikke jeg kan være med på det, altså. For å være helt ærlig. Det ser deg ut som du har deg en muskuløs og fin kropp. Du kan altså vare på meg og gi meg trygghet og kjærlighet og disse tingene. Ja, men... For å sette litt på spissen, så står litt av senterets fremtid litt i dine hender. Ja. Jeg tror jeg må takke nei til det. Få spørre en av de andre gutta, kanskje de er interessert.